God dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik Elmer Robin, og i dag så er jeg tilbake med en splitter ny episode av Hakke Bakke Skogen. Jeg vil si tusen takk for at dere tok imot den forrige videoen min så utrolig bra. Det er ufattelig kult at dere gjør også. Forresten så er IP-en her mc.skylands.no, så det er bare å smekke den i markraften din og bli med på moroa. Det skjer blant annet Skywars, Bedwars, Kreativ og masse nye greier veldig snart. Så nå som vi tar en titt foran huset vårt her nå, så har vi en liten, eller liten og liten, en middels stor farm. Det spørs litt om hvordan du ønsker å definere det. Vi har også en liten iron farm der. Vi har masse kister som er blant annet her, litt annet i huset. Utenfor, vi har også en champion table som er her, og det er veldig mye ting som ikke er veldig godt organisert, som vi må da få organisert mye, mye bedre, som vi skal da i alle fall ta og begynne på med i episoden her. Så i forrige episode så laget vi jo da et hobbytull. Jeg har fortsatt litt på det off-cam, for til høyre for huset her nå så går det en bit mer. Den her skal også alltid være her, som går da til hobbytullet som laget i forrige episode. Og her har jeg da smekket opp noen leaves, litt blomster, litt gress og alle pakka. På innsida så eit det så veldig mye. Jeg har bare gravd ut bittert andre, for hvordan designet på innsida skal være, det er jeg litt usikker på. Men jeg tror i alle fall at jeg skal ha et tema som skal blende litt inn med undergrunnen, og så skal det gå en liten sånn spiraltrapp ned til et superstort kisterom, som kommer til å bli megafett. Det vi i alle fall skal gjøre i episoden her, er at vi skal ta og lage en bru, og vi skal ta og fjerne farmen der. Det er det vi skal ta og gjøre, og så skal vi ta og organisere og gjøre det litt mye litt annet bedre, i alle fall i neste episode. Jeg kommer alltid til å kjøre på med det designet som jeg har da laget på bruene innenfor basen her. Og det er da den bruen som dere kjører her nå, den som er da over til kattekryp. Det er da den dere kjører her nå. Oi, se her da, her har det også en armbøyelse på meg. Og vi har selvfølgelig da den brua som går over hit. Og her har ikke jeg gjort så veldig masse, men det er i alle fall det samme designet som vi skal ta og lage over til lille hobbytullet der. Bare bitte litt mindre. Så da er det bare å kaste for seg alt det jeg ikke trenger, og ta med meg alt det jeg virkelig trenger. Og jeg trenger masse wood, og har jeg det? Ja, har litt i alle fall, har litt og det er jo bare oak wood. Det har litt fences, og vi har, ja, og cobblestone og fence. Den er helt greit. Da kaster jeg fra meg fensen inn, skal vi se, hva her kaster fra meg. Kom igjen da, åpne deg selv, nå er det lag her. Nå er det lag, hallo, nå stopper alt sammen. Der kommer han, kjempebra. Her har vi dem, og så har vi cobblestone wall der. Torches har jeg, kjempebra. Da er vi egentlig ganske good to go, vil jeg egentlig si. Det er vi. Kan jo være sammen med litt av noen code planks her også. Og så lager jeg det til noen slabs som jeg har der. Lager en litt av noen flere, kjempebra. Og så stikker vi over til hobbytullet, og så lager vi brua. Så da vil jeg egentlig starte først og fremst med å finne mitt på hele den her, og jeg antyder på at det er hit, og den skal være T-lang, 1, 2, 3, sånn her, og så vil jeg ha den i et lite mellomrom, sånn som det her, så det ser i alle fall litt ut som en bru. Nå blir det meg veldig høy når jeg tenker hvis jeg gjør det sånn her, men jeg kan heller ta og gå over med å gjøre det sånn som det her, og det som jeg gjør da på den siden her, er at jeg bare forlenger litt annet der jeg er gresset som jeg har, bare lager det litt lengre, sånn, så det blir liksom akkurat perfekt, og sånn som jeg ønsker å ha det. Men jeg spør selv om jeg skal ta og gjøre sånn her også i stedet for, så den ikke blir sånn super stor, for det ønsker jeg ikke. Jeg kan gjøre sånn her, ikke sant, vi henger med nå. Den blir for stor, så den blir for stor. Vi må ha den at den går sånn som den der. Og da vet du, supert, da var det gjort. Og da gjør vi bare sånn som det her. Nå blir de her ganske store da. Men det får de bare bli. Sette cobblestone walls her. Og så selvfølgelig våres finish med dere fans gatesen her. Og så er min jobb da, etterpå her nå, er å blende det så finest mulig inn med naturen eller terrenget da, som er rundt her. Det var veldig enkelt satt opp, veldig greit. Nå mangler jeg bøtten så. Men hva synes dere? Var det ikke fint? Bra nok, hæ? Det har vært det. Kanskje det har vært litt sånn, litt for tett innpå.
Eller det går sikkert bra. Jeg tenker det går veldig, veldig fint også. Som sagt, så må jeg bare, blunder i motoren her nå. Og da bare gjør jeg sånn her. Altså, jeg orker ikke å bruke så veldig lang tid på å gjøre det så mye vanskelig eller komplisert eller noe i det hele, tatt. Oh. Nå var jeg liksom i dyp konsentrasjon her, og så kom det en creeper expert rett opp meg. Det var jo ikke akkurat det som var meningen da. Men det som var meningen var heller å vise dere på hvordan jeg gjorde det her, men jeg ble så konsentrert over det jeg bygde. Sånn som blir det, det kommer hit, går nedover her, enkelt og greit. Satt opp bare litt mer dørt her, så det ser litt mer naturlig ut. Både ja og nei. Men sånn, her er en blokk som har glitchet seg. Og på 1, 2, 3 så skal det skje, og så har jeg klart det. Enkelt bare blenda inn en artig og moro ved ned til hobbitullet. Egentlig så er det hus som er liksom... Det er jo inni fjellet, men det er bare blendet i naturen, så det ikke er så enkelt å se det. Men nå har jeg jo en kjempelang og stilig vei, som bare, hallo! Se her da, folkens. Her har jeg liksom huset mitt. Det var jo egentlig ingen som skulle vite, men her har jeg det i hvert fall. Ta den. Neida, men det skal ikke være så mye vanskeligere. Jeg liker ikke å ha det alt for komplisert. Men jeg synes det var fint. Synes det var greit. Dette var kanskje litt annet snort. Men det driter vi. Det bryr vi oss veldig mye om oss. Jeg er happy. Og det er det som er... Det er det som er... Kluet. Og da skal jeg være glad. Men da har vi i alle fall gjort det. Det er kjempebra. Da har vi fått laget det, og det er det vi skulle også ta og gjøre. Og så er det egentlig bare å ta ned hele en farm der. Oi, der er en pigmen også. Du er ikke velkommen her. Det er ingen som ønsker deg velkommen inn til basen min. I det hele tatt. Sistene bør jeg også ta og fjerne, men jeg er litt usikker på om jeg skal ta og gjøre noe. Det har jeg litt, det har jeg mest lyst til å gjøre off-cam, for det er liksom ikke sånn superspennende. Ikke at det her er heller sånn superspennende, men det er jo litt rann å se på da. Altså, det startet jo utrolig bra, og farmen her har jo gitt meg så utrolig masse gratis, og så mye bra som jeg har klart på meg utrolig lenge. Og det er jo det også som har vært målet også, men nå må vi dessverre si slutt. Om jeg skal ta og lage en større base, eller en større farm da. Det får vi i alle fall ta og se på i neste episode, eller off cam. Jeg tror mest sannsynlig at jeg kommer til å lage en større farm etter hvert som skal være under bakken. For da er det litt mer å gjøre. Eller jeg kan selvfølgelig også ha det over bakken. Men jeg føler at det er mye mer kulere hvis jeg får det under bakken. For da kan jeg liksom lage store redstone-maskiner uten at det skal se så jævlig korn ut på overflata. Jeg kan jo selvfølgelig også ta og lage en sånn svært sånn stort sånt tårn med det. Men det synes jeg ikke er så veldig kult. Da føler jeg litt mer sånn industrielt. Så det liksom, det må liksom være, det kan være en redstone-maskin. Men det bør liksom, da bør det blende inn fint altså. Sånn, beklager, nå har jeg tettet absolutt alt det som jeg har av vann her. Resten får bare, det her får bare tørke inn, det er beklageligvis. Men da var det eventyret på den farmen der slutt. Innen iron golem også. Nå er det ikke mye iron jeg har egentlig. Oi, jeg har jo ganske masse. Ah, ok. Det er ikke den beste, eller mest produktive, men den fungerer. Jeg får i alle fall en god del iron. Jeg får noen stacks altså, i løpet av en time. Nå spilte jeg så veldig mye heller. Men det er greit. Skal vi se om jeg finner en silk touch pickaxe nå, som jeg hadde. Jeg tror kanskje jeg mistet den, skjønner dere. Og det er ikke så veldig artig. Det er ikke så veldig kult. Jeg tror nemlig mistet den, skjønner jeg. Hvis det ikke er noen kisten her. Efficiency 2. Nei, jeg har dessverre mistet den. Yes, det har jeg. På en eller annen måte så har jeg mistet den. Og det er litt irriterende, for jeg skulle gjerne ha plukket opp alle dem der. Plukket opp alle bokene uten å lage nye. Men planen, det var jo å lage en underetasje på det huset her, for det her skulle liksom bli liksom det hovedhuset da, hvor absolutt alle sammen skulle være. Men det ble det ikke. Jeg har enda større planer, enda mer kulere planer, så kanskje det er litt vanskelig for meg, for at jeg tuller ganske mye. Men, folkens, det kjente å bli bra. Det kjente å bli kult. Jeg gleder meg. Enderdraring, enchanting, XP farm, hobbitull, det har vært noe rekkehus, det har jeg laget allerede på en byggesurvey. Også dyre farms, det kommer til å komme etter hvert, men jeg må finne, jeg må ta inspirasjon fra andre store utebra som kan det med redstone, for jeg kan null og niks og ingen menneske. To be honest. Men i alle fall, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så gjerne legge en tommel opp, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen min hvis du likte videoen.
Oi, nå ser jeg en ting som jeg skal faktisk gjøre før jeg avslutter helt her. Og det er, skal vi se, sånn, der, Dark Workwood, jeg hadde faktisk en igjen nå. Ok, ja, det gjør jeg litt artig, ja. Skal jeg gjøre sånn, der, og da er jeg ferdig. Yes. Kanskje jeg hadde sett spruce stedet. Ja, ja, men det, fall, det var morsomt, det var kult. Det var mojo. XDMO jo, så skal du da flytte en farm der etter hvert da. Men dere får ta og legge en, tommel opp. Dere får ta og gjøre det, legge en kommentar, abonner på den hvis ikke gjort det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi selvfølgelig i morgen, eller i overmorgen, eller en eller annen ny dag med en ny video. Alright, ha det bra.